En normaðurinn Björn Ríkard Jóhansen lauk störfum fyrir Geir Haarde í dag. En eins og Kastljós greindi frá á föstudag hefur hann verið ráðgjafi forsætisráðherra í samskiptamálum á undanförnum vikum. Samkvæmt heimildum Kastljós hafði Jóhansen meðal annars mælt með því að blaðamannafundum Geirs yrði seinkað svo fréttamenn fengju styttri tíma til að vinna fréttir og leita viðbragða við þeim. Jóhansen átti einnig að hafa ráðlagt Geir að hlífa forstjóra fjármálaeftirlitsins við fjölmiðlum en jafnframt að sýna honum stuðning á opinberum vettvangi. Og Þóra ræddi við Björn Ríkard Jóhansen fyrr í dag. Velkommen Bjørn i Kastljós. Takk for det. Kan du først forklare for oss hva har inngått i ditt arbeid for Geir? I begynnelsen av januar i år så tok jeg ringte til Geir Haarde på hans mobiltelefon som jeg klarte å finne nummeret på og si at jeg tror at Island må få et krise- og beredskapssystem opp å kjøre. Jeg så i mitt varselsystem at jeg tror at dette kommer til å bli et tøft år for Island. Geir Haarde likte ikke helt at jeg ringte han på hans private telefon, og han likte heller ikke at jeg hadde nummeret. Men det av stedet kom i hvert fall at gjennom våren så har det vært flere anledninger hvor jeg har vært til stede og holdt foredrag om viktigheten av krise- og beredskapsstruktur. Blant annet et møte i våres hvor man kalte alle ambassadørene og så videre. Så da startet mitt engasjement for at Island må ha et godt krise- og beredskapssystem som ikke minst tar høyde for å kunne håndtere det som tidenes finansskandale. Men du begynner å arbeide for Geir i midten av oktober, ikke sant? Og hva går du inn med når du anbefaler han, eller når du snakker med han om hvordan han skal fremstå? Det har på mange måter ikke vært jobben min. Det som har vært oppgaven min har vært å få på plass et krise- og beredskapssystem for Island som nasjon. At du har et godt system som har gjort at banker og virksomhet på Island har fungert fra dag 1, selv i en veldig, veldig vanskelig situasjon. Men jeg har i tillegg gitt mange råd til Geir Haarde, og ikke minst sagt at det bare én ting som gjelder når det en krise, og det å kommunisere så mye som mulig. Men det kan aldri bli nok, det jeg helt overbevist om, men blant annet alle disse presseorienteringene og pressebriefene som vi hadde den første perioden, tror jeg var veldig, veldig viktig, og når min jobb ferdig nå, og jeg reiser tilbake til Norge etter at IMF nå kommer på plass, så håper jeg at det vil være en kontinuerlig prosess med å gi gode orienteringer. Men når du begynner å jobbe for Geir, så har du fortsatt ikke fullført ditt engasjement for Glitnir i Norge, for du sender da fra deg en pressemelding for Glitnir Bank i Norge 5 dager cirka, eller noen dager etter at du begynner å arbeide for Geir. Det naturlig? Nei, det mange dobbeltroller her som vi kan kritiseres for. Men sånn det i kriser. Da må man velge å trå til når man blir spurt å hjelpe. Og jeg har hatt en... dette en av de tilfellene? Dette en av de tilfellene, og det alltid vanskelig i den type kriser hvor du blir bedt om å gjøre en jobb, for det viktig for nasjonen. Og jeg kommer fra en familie hvor det faktisk viktig å stille opp hvis man blir spurt om å hjelpe, og her ble jeg spurt om å hjelpe, og jeg følte at da kan det være noen dobbeltroller, og det kan jeg kritiseres for. Visste Geir om det, at du arbeidet fortsatt for Glitnir? Ja da, det har vi visst hele veien at jeg har hatt denne posisjonen, men at jeg ikke minst også nå statlig eid. Glitnir jo eid av staten, inntil da Sparebanken 1 nå kommer inn og kjøper den, og da det helt naturlig for meg at nå kan jeg ikke ha denne rollen lenger. Men hvis vi snakker litt om pressemøtene, og Geirs kommunikasjon med pressen, hvorfor har du anbefalt han å holde pressemøter sent på dagen, sånn at journalister ikke kan kunne bruke så mye tid på å arbeide i nyhetene? Det går mer på det at gjennom en hel dag når du i en krise, så det veldig mange beslutninger som skjer gjennom dagen, og da for å gjøre en så god orientering for pressen som mulig om alt som har skjedd gjennom dagen, så det mye bedre å gjøre det på ettermiddagen. Dreier ikke det seg om at pressen også bør ha litt tid for å kunne arbeide nyhetene, og drøfte og dreie på hva de virkelig skal da fremstå en halvtime, time eller 2 etter møtet? Absolutt, og hvis jeg husker det fra de første presseorienteringene, så tror jeg den siste var klokken 4 til 5 på ettermiddagen. Og da begynner det å bli sent på ettermiddagen, og det har aldri vært senere heller. Men når du i en sånn situasjon hvor det veldig, veldig mange ting som skjer, løpende gjennom lange og hektiske dager, så det mye bedre å orientere på ettermiddagen, hvor man faktisk kan orientere om alt det som har skjedd. Og hvis vi husker tilbake, så var dette jo en prosess hvor det var veldig, veldig mye politikk, og veldig mye aktivitet relasjonen mellom Island og England og så videre. Har du anbefalt Geir å skåne eller å støtte offentlig FMEs direktør? Tvert imot, jeg har hele veien sagt at Kredittilsynet, altså FME her på Island,
må ha en veldig, veldig proaktiv holdning overfor pressen. Men de har hatt et enormt arbeidspress også. Og har de hatt en proaktiv holdning til pressen på Island? Tvert imot, og det vet de også selv, at de har vært ekstremt kritisk til hvordan Kredittilsynet har håndtert pressen. Og det fordi at de har heller ikke noe god stab og nok ressurser til å kunne håndtere pressen, men de har gjort sitt absolutt beste. De har ikke snakket med pressen i mange uker, ikke siden krisen kom frem, så det vel ikke noe... Nei, men de har forsøkt å gjøre sitt beste, og det en av de tingene som jeg tror, når vi ser tilbake på denne situasjonen, så tror jeg de også vil ta kritikk på hvordan de har håndtert det. Ifølge våre kilder så har du anbefalt statsministeren å skåne han mot pressen. Det helt feil. Det har aldri hverken anbefalt eller sagt. Tvert imot, min holdning hele veien, åpenhet det eneste som hjelper når det i en krisesituasjon. Har du anbefalt Geir å ha færre pressemøter, sånn at de utenlandske journalistene ikke skal bli boende her på Island? Nei, tvert imot. Og i den første fasen så tok vi også bygd opp et internasjonalt pressesenter som kunne huse bortimot 200 journalister som hadde absolutt gode arbeidsbetingelser. Og tvert imot, det har vært gitt intervju til internasjonale journalister løpende, et par intervjuer stort sett hver eneste dag. Det et høylytt krav fra befolkningen her på Island nå. Det blir stadig høylyttere. At de vil gå til valg. Hva har du anbefalt, eller hva synes du selv riktig i denne situasjonen? Dette politikk, så det holder jeg meg helt utenfor. Men jeg tror at det en sunn debatt på Island om ikke minst alt det som har skjedd. Og Island, det et folkeslag som jeg har trivdes utrolig godt å jobbe med de årene jeg har jobbet med Island. Det 5 år siden jeg første gang kom i kontakt med islendinger, og det har vært en utrolig morsom epoke. Men nå legger jeg det bak meg, nå reiser jeg tilbake til Norge. Og din oppgave her for Geir ferdig? Min oppgave for Geir var ferdig når IMF kom på plass i forrige uke. Men kan du da si hva du selv tror at kunne hjelpe regjeringen og de som bestemmer dette landet her for å vinne folkets tiltro igjen? Jeg tror at kommunikasjon i hvert fall et kjempeviktig virkemiddel. Og jeg tror at dialog veldig, veldig viktig. Og jeg tror at denne situasjonen det har bare vært en kjempevanskelig utfordring når du har 3 banker som kollapser i løpet av noen få dager. Så det en så stor utfordring for en liten nasjon å ta tak i. Og det å da kunne gjøre alle beslutninger veldig, veldig raskt, og ikke minst gjøre det i et politisk system, som hvor man nødt til å kjøre dette gjennom Alltinget. Man er nødt til å involvere folket, og jeg tror det blir en god og sunn debatt fremover, og her det ikke minst et stort ansvar for politikerne å kommunisere. Hva synes du selv om Geirs prestasjon? Hvordan har han taklet dette enorme presset som han da har måttet være under? Som menneske så jo min erfaring fra krisehåndtering tilbake til 1992 at du utsettes for et enormt arbeidspress, og det store utfordringer på deg som menneske. Men hvordan har han taklet det? Jeg må si at når Geir Horde har den humoren han har, så det fascinerende å se på dager hvor han da begynner grytidlig og slutter sent på ettermiddagen. Men han har vært aktiv å trene, slik at han har det har vi jo sett til og med på bilder at han har i hvert fall energi, og det tror jeg viktig. Men jeg tror også at vi skal være klar over at ledere har det tøft når det sånne situasjoner. Men det også lederens ansvar. Det skal være tøft. Flott. Takk skal du ha.